akkurat den her kvelden, den husker jeg faktisk ganske godt. Da var jeg hjemme og fikk beskjed om at det hadde vært et væpnet ran på postgirobygget. Det har fyrt skudd mot kollega. Og vi skjønner at det veldig alvorlig det som har skjedd der nede. Det crewet vi har sett gjennomføre det stuntet her, det folk som har planlagt dette til punkt og prikke. Det håndplukket folk, og de har gjennomført det med stor profesjonalitet. Dette ikke amatører. Det fortsatt ingen spor etter mennene som ranet postterminalen tirsdag kveld. Fremdeles står politiet uten noe gjennombrudd i saken. Alt tyder på at ranet i Oslo var svært nøye planlagt, og likevel glapp trolig storfangsten. Senere så får vi vite at de har fått med seg 400 000 kroner. Det er jo et latterlig lite beløp hvis vi ser konteksten i det hele. Alvorligheten i selve forholdet. Det at de har utsatt mange folk for trusler. Det at de har beskutt politiet. Og hele det opplegget de har iverksatt. Det framstår veldig spesielt fra et politiståsted at man har gjennomført dette her til tross for at man ikke får mer penger igjen. Fordi det et voldsomt anslag. De har gjort store forberedelser. Det virker gjennomtenkt både i form av adkomst, gjennomføring og flukt. Hvorfor har de da ikke satt seg inn i når det mest verdier på dette stedet? Det sånn at når du kriminaltekniker, og du faktisk har klart å sikre spor, så burde du jo i utgangspunktet være glad og fornøyd, fordi du har gjort jobben din. Men hvis de sporene ikke fører til at det belyser saken noe mer, da, så kjenner du veldig på at du skulle gjerne ha vært med og gitt den puslespillbiten som gjør at vi unngår at sånne mennesker går strafffri. For det ikke riktig. Jeg kjenner på en intens lyst til å knekke saken. Men noen ganger så går det bare ikke. Tross for at du har klart å sikre kriminaltekniske spor. Det gnager meg skikkelig. Den ligger der og murrer. Så det på mange måter ferdig med saken, uten å ha kommet til bunns i det som har skjedd. Det utrolig frustrerende. Det ranet her skjønte vi jo ikke hvorfor de gjennomført. Alle små detaljer inni det ranet her virker nøye planlagt. Samtidig så utbyttet forsvinner lite. Og det var jo noen ting jeg gikk og tenkte på. En gjeng med godt organiserte ranere, som slår til i Oslo sentrum, og villig til å skyte på politiet for et latterlig lite utbytte. Det ingen tvil i min sjel, de her kommer til å slå til igjen.
når det er så alvorlige saker som det her, hva slags voldspotensiale det her miljøet har vært i stand til å utøve. Hvilke traumer har de påført veldig mange mennesker? Så er det noe som ligger i bakhodet ditt nesten hele tiden. Ranet av Norsk Kontantservice skjedde like rundt klokka 8 i morges. Ranerne var tungt bevepnet og brukte også tåregass. Vittner skal ha hørt kraftig smell fra bygget og trodde det var anleggsarbeid, men skytingen bare fortsatte. Jeg bare kjenner at håret reiser seg i nakken min. Dette er gjengen fra Postgirobygget. Dette her er for likt at det er en tilfeldighet. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!